Ja, lenger enn det her kommer faen ikke. Var på hentet meg bildeler bort på butikken her. Og det var noe litt tyngre enn jeg hadde sett for meg, så kom helt ifra ekstra til hotellet. Jævelskapet veide visst nok rundt 30-40 kilo. Da blir du faen steik meg lang i armene. Så setter jeg meg her. Og så får jeg heller bare vente på å bli hentet. Faen ikke gå hjem. Nei, satan heller. Og tiden har kjørt meg hjem. Så dela til den her. Så ja, og faktisk, det er faen legg meg ikke, jeg går i t-skjorta. Faen steike, det er sommer i Nord-Norge. Nå skal jeg kanskje, ja, må pakke ut en drit og se hva det er. Sikkert jævla nysgjerrig for hva det her er. Jeg vet jo selvfølgelig hva jeg har bestilt. Kvaliteten er så spent å se. Og det er helt annet å få det. Det er jo store spørsmålet. Skal vi se her. Det er bremseskive. Tror det er baker. Bremseskive. Pisse nye bremseskiver. Legger den der. Den her er... Hva er det her? Ja, lenkearmer til den. Stamstag. Bærekula. Endelig. Bærekula til. Stamstag for toåringer. Ja, trepsett med bremskaliper bak. Hva er det her? Endeledd. Pisse mye endeledd. Hvor er... Ja, hva er det noe der? Og det her er... nusselige små bremselåser. Da er det egentlig bare å... Boing! Nå skal jeg hive på denne bærekula, så heldigvis fikk jeg med nye ringer. Gud i helvete, her har jeg ventet lenge på. Håper det ikke er noe fokus å få det her inn. Der skal den være på. Da er det jævla fint med mot denne tangen her. Så.
blir fett av bønene. Jeg håper ikke det var en sånn knakk. Så blir det grinete. Nei! Den for til helvete. Det blir svarte. Jeg er jo gal. Ja, nå må jeg låne fra den andre. Enkelt og greit. Kom igjen ikke, satan. Fikk det faen meg til. Det er faen meg det verste av alt. Det er faktisk faen meg det verste av alt. Med tanke på det, det har jo suttet der siden ja, 1900 fjellgeit, ikke sant? Så vi hadde jo litt problemer med det dritet bak der, eukalypter og det dritet. Så sånn er det. Men nå er det på.
Nå er det faen meg. Nå skal jeg faen meg se. Nye skiver. Sånn der var det. Kalypten er bare... Kalypten er bare mat. Så er det klosser, og så er det... Ja. Fremme så er det... Nye skiver. Det er nye mat. Endeledd. Og... Åh, helvete heter det der igjen. Endeledd, ja, bergglød. Så... Nå er det bare... Shitload. Det er det. Men... Jo... Ja, det sier jeg til. Så... Nei. Den siden får jeg ikke tatt før jeg får den med på hjulene og triller den over. Men jeg håper nå at det er løkken kommer nå nærmeste dager. Da blir det sånn depot-greier. Jeg vet egentlig ikke hva det kalles, men det blir jo singellagte, men det blir ikke vippelagte. Så sånn er det. Ja. Nei, da er det bare å si tjohei! Yeah.